Hei sann! Alle som har gått på ski har opplevd at skiene enten er bakglatte eller altfor dårlig glid. Følg med nå, så skal du få vite hvordan du smører skiene dine med riktig festevoks. Altså vanlig skismøring. Først Bjørn, hvor mange festevokser har du vunnet skirenn på? Jeg har faktisk vunnet skirenn på bare 5, 6, 7. Og det er ganske overraskende. Og grunnen til det er at vi forsøkte å gjøre det enkelt. Hvordan skal man gå fram når man skal smøre skiene? Det gjelder å starte å tenke enkelt. Man bør jo da få valgt ut sine klassiske ski etter vekt. Det er jo det man begynner med. Og da får man merket av en festezone som starter ved hælen på skien fram 30-40 cm foran bindingen. Det er festezonen. Det som er veldig, veldig viktig, og det de aller fleste gjør feil, det er at man må pusse opp den sålen. Og det er veldig få som, det er ikke så mange som er så flinke til å fortelle nybegynner det. Man må pusse opp med sandpapir. Grovhet 120 for eksempel, det er ikke så farlig. Bare pusse opp sånn at den er tørr. Og så må man varme inn dagens smørning. Altså er det for eksempel silkeføre ute, og det er 10 kuldegrader og nysnø, så tar du blått og smelter oppå den tørre sålen med et strykejern. Og ved å gjøre det, så å sette skia ut til avkjøling, så har du et fantastisk underlag for dagens smørning. Så er det vel på med smurningen? Ja, og da legger man festesmørning på den sanne zonen, da, og oppå den, det underlaget som da har blitt kaldt, så legger man 3-4-5 lag, tynne lag, korker ut godt imellom. Og det skulle ikke forundre meg om det holdt, og det satt godt. Men i reserve så tar du med deg da en kork og den blå smørningen og alltid liksom et snepp under. Altså med det mener jeg den smørningen som er litt mykere. Da er det klart for skitur med ordentlig godt feste. God tur!